Du raper bare meg. Baby girl. Det er sikkert norsk å ta. Åh! Åh faen, du skremte meg. Åh, fy faen, kjører det deg. Det var noe som falt ned da. Jeg flagger mus. Chill, chill. Det er ikke okay. Vil du kjøtte opp? Nei vel. Åh, peise, peise. Hører du hva som griner? Åh, lyden igjen. Åh, jeg suger. Åh, det er en katt, så jeg tror det er baby. Delicious. I don't like these. I don't like these. Oj, tjejsa! Dritskummelt. Jeg sa til vi at han var der. Hun kommer der. Nå er jeg sikkert rett til. Never look back. Never look back. Fuck you. Ja, nei! Kom nå! Gå ikke inn, ja! Se snill, ja. Who you think you're messing with? But it's me and KJ. Ja da. Ha ha ha!